filmer dere her? Det jo kjempeflaut. Det håper jeg for din skyld blir klippet bort. Finn en ting du klarer å løfte. Du har 3 minutter og 30 sekunder. Tiden starter nå. Skal jeg imponere i løftingen min? Ferdig. Hvor mye veier du? Cirka 89. Det er tungt. Jeg vil bare... Wow. Ja, det var dårlig gjort å si. Nei, altså... Jeg har ikke skjønt oppgaven, men jeg går for denne. Jeg velger å løfte hele kloden. Ja, jeg klarer å løfte. Jeg klarer å løfte den. Ja. Er du klar? Ja. Det var 89 kilo. Ja. Det var ganske bra, var det ikke det? Ja. Nei! Hvor skal vi nå? Faen, altså! Nå får jeg straff for det valget her. Frakt tingen du har valgt så langt du klarer på 10 minutter. Tiden starter nå. Neida, jeg får ikke straff. Jeg har vært genial! Helt rolig. Sånn, hopp, hopp i! Hopp i! Olvi! Jeg er klar, ja. Ja. Slapp meg! Jeg har full kontroll! Nei! Hva sa vi? Se, det er korn! Oi! Se! Jeg ser det. Oi, faen, her kommer en dump! Det går bra, Aldi! Hold fast! Yay! Og der er tida ute. Jeg er kjempefornøyd med valget. Ja, jeg håper noen har tatt noe kjempetungt. Jeg er smart! Jeg er smart! Det har gått 1 minutt. Jeg tar den her, ja, da. Det har vært genial! Nå håper en bil stopper nå. Nei, ingen stopper, mann. Come on. Unnskyld? Yes. Er du ledig? Ja, ja. Jeg skal så langt jeg kommer på 10 minutter, ja. Det er helt genialt. Og her er Porsche, hei! Tusen hjertelig takk, ass. Leo, hyggelig, man. Og ut på motorveien. Oi! Og vi koser oss, da. Koser du på tur, da? Veldig fint. Du kunne jo fraktet han. Med bil. Det er ikke bra gjort. Da er tida ute om 3, 2, 1, og her. Av! Her er tiden ute. Tiden er ute, ja. Tusen takk, Atle. Setter stor pris på det, ass. Det finnes jo rom for selvransakelse. Ja. Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery Plus, og tiden den starter nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.